Da er vi ut på dager, sammen med Emil. Hallo! Det er litt. Hei, Emil. Det er sol, vi er på båt, yes. Min kjempeste, største. Lillåsen. Så, ja. Vi får med båten, yes. Det har vært igjen her i mange timer nå. Og det er ikke så... Altså, faen, dere var jævlig amazing. Ja, jeg skulle bare manne meg litt, så ute, så faen, det er jævlig cave. Det var en dungeon og alt, vet du. Så jeg for det ikke filmet det. Vi har ikke menneske. Hvor er det andre mot meg da? Del igjen. Caven etterpå, ja. Ja, de bare sier ha den da. Ja. Goodbye.